Hei. Jeg skulle gjerne ha en toast. Ja, hvilken vil du ha? Jeg lurer på, det mulighet for å få det til 50%? Det vært noe på Facebook, eller? Nei, jeg har egen ost, skjønner du. Åh, så. Om det går an å ha på det, kanskje? Sverre, ja. Blir det noe avslag om du ikke var med det?